Alright, så vi tilbake med Svangheims tirsdag. Vi spiller på Kondas, og vi spiller Svangheims Heroes den gangen her, eller i omgangen her for eksempel, og se på han dere der fyren der da. Oh my god, gaming taming. Hva i svarteste er det du dripper med, du? Oi, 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 oi. Ok, yes, skal vi se nå. Vi skal bare gå inn til midten her nå, litt lei der, og fikk... Oi, fikk en... Nei, seriøst, vi fikk en Iron Chestplate. Supert. Yes, så jeg har fått veldig mange tips på dere. Tusen hjertelig takk for det. Det setter jeg så utrolig stor pris på at dere kommenterer så mye tips og ting jeg kan gjøre. Så vi skal prøve å la være å ikke ha på armoren før vi går i One vs. One med spillet vi skal komme mot. Chat, siden at noen også ga meg tips at jeg ikke skal ha på noen armor. Og det var dumt. Det der var veldig dumt. Så det skal vi klare å unngå. Nå skal vi se noe. Nei, nei, min steke, det var stensverd her. Det var stensverd. Shit, det var ikke lurt. Det var så overhovedet ikke lurt. Men yes, i alle fall, jeg vet at det er en mer ting borti her, oppi, på, eller på flyplassen. Håper han ikke han der har vært der. Det har han, vet du. Og har det noen som har vært på tårnene her, kanskje? For oppe her, mine kjære kompiser, så er det... Så er det et en chest med en liten tire, du. Ok, ikke ha på med armor, det var det som vi skulle gjøre. Cobweb kan vi ta her, vi har bare iron ting nå. Det er supert, vi har også en TNT som vi kan plasse her også. Vi trenger mat også. Og så trenger vi forhåpentligvis et sverd også. Og vi tar ikke fall damage her, det er jeg egentlig ganske glad for at vi ikke gjør. Sånn at det skjer enkle ting her. Jeg er veldig glad for at jeg ikke tar fall damage her også. Åh, fire iron. Det er sinnssykt, det er sinnssykt. Ok, oh, greit. Vi har fem iron, gutta, jenta, vi har fem iron. Det er sinnssykt. Vi får komme oss til midten, og så må vi crafte. Det er 30 sekunder igjen også til refill. Så det kan vi like glippe av. Gutta, jenta, så sier jeg så, vi har kjempebra ting. Dette kan vi ikke tape, dette kan vi overhovedet ikke tape. Ok. Der ble det refill. Skjønner, stensverd. Kom igjen. TNT trengte jeg så veldig masse av. Der, 6. Steike, det der er sant. Is this real life? Er det her ekte liv? Skulle du si. Der, ok. Skjønner, vi må crafte iron sverd. Og så må vi crafte iron boots. Shit, ass. Er det her seriøst? Ok, nå kommer vi mot... hvem er det? By Meso? Hva heter den? Skal vi skjønne. Vi finner ut snart i hvert fall. Hva heter den? You have one minute. Your opponent is in By Meso. Ok, By Meso. Det er ganske sånn profesjonelt PvP-navn ute, egentlig. Så, men uansett, vi skal prøve i hvert fall å ta den her nå. 2, 1, 0. Ok, By Meso. Skjønner jeg. Få totalet, vi har god ledelse allerede. Vi har veldig god ledelse. Der, og vi tok han. Vi har mistet ingen liv heller, så det er superflott. Så vi kan bytte for chain. Dualblade. Ok, så han var ganske sjansløs da, det var han. Han var ganske sjansløs. Sånn, så dropper vi et hvit craft table. Trenger vi ikke ennå, tenker jeg meg. Raw salmon, raw beef, crafting table, iron ingot. Og ja, vi trenger 7 iron i så fall hvis vi skal crafte et iron leggings. Men ja, yes, da kommer vi inn i den store arenaen her. Den skumle arenaen nå. Welcome to your final battle, hero. One hero's enter, only one shall win, and who will win today, maybe? Let's see. 5, 4, 3, 2, 1... Yo, ok, så skjønner jeg. Jeg har egentlig lyst til å prøve å ta ut folk med litt bra armor. Jeg har egentlig lyst til at andre skal fight litt andre først også. Så da kanskje vi hjelper å miste... Så de mister litt liv, så vi kan ta dem etterpå. Håper det blir noe et eller annet som tar litt ting her også. Wow, støyke. Sånn, bare slipp ut den der. Prøv å hjelpe andre folk også, litt andre. Ikke sånn hjelp, sånn teaming-hjelp, men bare sånn hjelp at de ikke dør. Skjønner jeg, her vet du, her er full pølsefest. Her er pølsefest, vet du. Ok, pipi. Så skjønner jeg. Der hadde jeg tatt han, eller? Det hadde jeg ikke. Wow, sånn. Bare går rundt og slår på folk. Det er supert. Hallo, du. Hallo! Der er sånn enda flere folk også. Så skjønner jeg. Sånn. Sånn der. Ja. Mist dem liv. Jeg vet ikke.
Jeg vet ikke, er det noen som har dødd egentlig har tatt? Jeg tror faktisk ingen som har dødd heller. Så vi får prøve å... Ok, det skjer at det begynner å tappe seg litt ut her nå. Men vi skal prøve å ta ut folk som har ganske bra ting, og sånn som bua. Sånn som bua, det er en bra ting vi må få ut. Det er en bra ting vi må få ut. Der, vet du, kom igjen, klarer vi å ta han. Kom igjen, nei, dø. Du må ta han med bra armor da. Du må ta han med bra armor. Ok, han er, tror jeg har det ganske klart. Men jeg tror jeg har det ganske klart, vet du. Han er en på teamet. Ok, sånn, da tok vi ut han. Det er supert, for da fikk vi inngått han. Skjønner, putt med på tre. Skjønner, fikk vi titt på han. Får vi ta han her også, så får vi til å ta han ganske bra armor. Og vi bare springer unna. Slutt å target meg. Slutt å target meg. Hjelp. Target meg. Spring. Jeg tør ikke lenger. Jeg må... Seriøst. Går inn i mine egne. Det er jo ikke meningen. Jeg skal jo ikke inn i mine egne cobwebs. Det er jo overhovedet ikke meningen heller, vet du. Men sånn at du skal skjønne. Nå må du bare... Sortere litt her, så ingen kommer og tar meg. Sånn, der, vær still. Nå vet du, der vet du hvor du skal deg ganske bra. Oi, han står inne i fensen, slutt! Han står inne i fensen, slutt da! Stop it. Stop it, girl. Ok, men det er tre stykker igjen. David Sean Place 1 og George 202, komplisert navn. Som er gjenstående. Nå har vi fått spise og kjøre. Men han er født, vet du. Han er født til å ta det. Men du da? Du da? Får bare poke deg litt, Anja. For han George her. Han der, vet du. Han heter meg. Han fikk jo veldig masse meldinger også. Jesus. George, henger du på toget? Hæ? Stoppet det for dette med? George. Hva skjer? Men vi trenger piler, gutta. Gutta, jenta. Vi trenger piler. We need arrows, men vi må også regenerate det, og jeg vet ikke hvor lang tid før matchen er ferdig heller, men vi trenger liv. Dermed kjøkkenpasta. Nei, George! Hvorfor følger du bare etter meg? Hvorfor kan du ta han der David, Tran Place? Han er ganske glad i Tran, tror jeg, kanskje. Ok, nå skal vi få, oi, nei. Nei, luring. Det funket ikke så veldig bra på meg i alle fall, men du er en liten luring ute. Sånn, oi, du hacker du! Yay, hei George. Ja, David Tran Place 1, yay, hvorfor kan ikke meg det? Hvorfor speed, I hacks, sier du det, virkelig? Sier du at hacker? Det er den første ærlige hackeren jeg noen gang har møtt. Sånn helt seriøst, det er den første ærlige hackeren jeg noen gang har møtt. Så det var underlag, det var nederlag. Underlag og nederlag. Ja, uansett. Jeg må si tusen takk for å se på Swagam Tyrsson her. Han har skrevet reporta, som sist Swagams Heroes, og så reporta to andre som flyhacka og teamet også. Det ble bandet også. Så jeg må si tusen takk for å se på videoen her. Du får klikke en tommel opp, du får kommentere, du får abonner, og snakkes vi i morgen med en splitterende video. Mitt navn er Norvin. Ha det da!